Velkommen, kjære Israelvenn, til denne sendingen her fra vårt senter i Åsgårdstrand. I dette programmet så setter vi fokus på løvehyttefesten, og vi skal om noen få strakser få en prat med Jørgen Bühler, som vår leder i Jerusalem. Men aller først. IKAJ har siden 1980 årlig arrangert et løvehyttefestarrangement for kristne fra nesten hele verden. Hvert år så har det kommet kristne opp til Jerusalem fra nesten 100 nasjoner, og dette arrangementet har årlig blitt det største turistarrangementet og det største kristne arrangementet i landet. Men hva sier Bibelen om vi som ikke er jøder og løvehyttefesten? Jo, det står i profeten Zakaria fra kapittel 14, vers 16 til 18 følgende. Jeg leser. Det skal skje at alle som blir igjen av alle folkeslagene som kom imot Jerusalem, skal år etter dra opp for å tilbe kongen, herskarenes herre, og for å feire løvehyttefesten. Det skal bli slik at den av slektene på jorden som ikke drar opp til Jerusalem for å tilbe kongen, herskarenes herre, over dem skal det ikke komme regn. Hvis ikke slekten i Egypt vil dra opp og komme inn, skal de heller ikke få regn. De skal slås med den samme plagen som Herren la ramme de folkeslagene som ikke kommer opp for å feire løvehyttefesten. Og dette jo noe vi tror ligger foran oss. Men det ganske fantastisk at i fjor så var det en delegasjon fra Egypt av kristne egyptere som var med på løvehyttefesten i Jerusalem for første gang. Og vi ble ikke så rent lite begeistret. Mens gruppen var i Jerusalem med på løvehyttefesten der og tilba Jesus og stod sammen med jødene i landet, så kom det kraftig regnskyll i Egypt. På en tid av året hvor det normalt ikke regner i landet. Uansett, vi gleder oss over det altså. Synes jo det var litt fantastisk. IKAJs løvehyttefestarrangement har blitt, det har blitt et arrangement som består av to hovedelementer. På den ene siden så det en lovprisningsfest for Jesus, for kongenes konge, i hans egen by. Og på den andre siden så det et sterkt uttrykk av kjærlighet, av solidaritet fra de kristne til israelerne som bor i landet. Nå det flere millioner turister som kommer til Israel hvert år, så det at det kommer noen kristne under løvehyttefesten i seg selv ikke noe, det helt normalt. Men det som har skjedd her at løvehyttefesten har blitt et såpass stort arrangement, så de israelske mediene, de dekker fra konferansen. Fra Jerusalem-marsjen, fra samlingene hvor det tusener av kristne, så kommer det opp i avisene, på nettavisene, og på nyhetssendingen. Og selv under denne sendingen så det israelske medier under dette året så det israelske medier som dekker denne online-eventen. Så det blir en plattform for oss kristne til å vise jødene at vi står sammen med dem. Ambassadens kall oppdrag trøst, trøst mitt folk. Og løvehyttefesten står midt i det oppdraget der. Da det en glede for meg å kunne introdusere Jørgen Bühler. Han leder arbeidet fra Jerusalem og også vært leder for vårt arrangement der nede disse dagene. Dear Jørgen, it's such a great blessing and joy to have you with us in this broadcast. Yes, yes, it's a great joy to join you and to greet all the visitors and all the viewers in Norway. Yeah. You have just finished the Feast of Tabernacle 2020 as an online event. How has it been? Doug, let me tell you, this has been an amazing week in so many ways. In the beginning of the year, we have been very concerned what would happen with the feast. Can we have a Feast of Tabernacles? Will people be able to join us? In particular, this is our 40th year, our anniversary, and we thought, how are we going to celebrate our 40th anniversary this year? And Doug, let me tell you, this year's feast has been an absolutely amazing feast.
First of all, we reached more people than ever before in the history of the IKAJ. The fact that we went online with the Feast of Tabernacles literally allowed hundreds and hundreds of thousands of viewers all around the world to join in the Feast of Tabernacles. You know, in the beginning, when we started to plan this online feast, we said, we are going to take Jerusalem and the Feast of Tabernacles to your homes. And this is exactly what happened. We had watch parties of the Feast of Tabernacles in the Fiji Islands, in the Cook Islands, in Brazil, in Ivory Coast, in the underground church in China. All over the world, people were celebrating the Feast of Tabernacles with us. It was really an absolutely amazing time. How many nations have attended this celebration? We had more than 100 nations registered with us, but we see people joining in from countries that even didn't register, that they used other names. For example, we had the United Arab Emirates, we had Bahrain, we had Kuwait, we had Lebanon, we had Iraq, all the nations of the Middle East, Turkey, Egypt, they joined in and they celebrated the Feast of Tabernacles with us. This was the most global feast that we ever produced. Has the feast been broadcasted on other platforms, TVs? How is it with that? Yes, we had two streams of communication. One was the online platform that was specially developed for us by a high-tech company in Tel Aviv. They prepared something that was never made before. We had more than 80 seminars on our program. We went live every day on that platform. In addition, we have been on many channels, including Vision Norway and many other channels around the world that took the signal of the feast and took it out to the nations. This year, ICJ is celebrating 40th anniversary. How has the relation between Christian and Jews, certainly in Israel, developed throughout these years? You know, it's a new day and a new season which we are living in. And 40 years ago, in 1980, we need to remember that 1980, it was just 35 years after the end of Second World War, 35 years after the end of the Holocaust, when the chimneys of Auschwitz were still smoking. Today, we are 40 years after the founding of the embassy, and Jewish-Christian relations dramatically changed. Today, according to the President of Israel, they reached the best time, the best season in 2,000 years. Now you have Norwegian Christians, friends of Israel, listening to you. What's on your heart for them? We know that Norway is a key country in the support of Israel. In those 40 years of ICEJ, Norway and Norwegian Christians have been always a key nation in the support of Israel. Many years they have been even the #1 country supporting Israel. And I believe today many thousands, even hundreds of thousands here in Israel, they know that they have good friends in Norway. And my heart's prayer is that it will not only stay like that, but that this friendship in the coming decades will even increase and will be even more strengthened. Thank you so much, and all blessings from Norway. And thank you so much, Dag. I know that the Norwegian branch has been a key to produce this online feast. So thanks so much for the help of the ICJ Norwegian branch. Ja, her hørte du også Jørgen Bühler, som leder arbeidet vårt i Jerusalem, og han fortalte at årets løvehyttefest hadde vært en fantastisk suksess, selv om det måtte foregå online. Man hadde vært i stand til å nå flere mennesker enn noen gang, også gått ut på mange ulike TV-plattformer internasjonalt. Dersom ikke du har vært med på dette online-arrangementet, så er det slik at denne pakken med hovedsendinger, med over 80 seminarer, med over 20 virtuelle reiser til ulike steder i Israel, den blir tilgjengelig ut januar 2021. Det koster $50 å registrere seg, og du kan bare gå inn på vår webside IKAJ.no, klikke inn under arrangementer, og så finner du løvehyttefest, og så kan du følge prosedyren derifra, hvis det skulle være aktuelt for deg. Da sier jeg takk for følget i dag, og ønsker deg Guds rike velsignelse.